would you fuck me? Are you gay? Det är lite rotet hos mig. Nu är det inte rotet hos mig. Det är sån vi gör det, alle mann. Och jag är ryddig. Jag är ryddig hela tiden som du kan se, ja. Men hallå, jag har inte klippt mig. Jag har bara hår i en dot här bak för i Jeg er less på mitt hår. Men hei folkens, hjertelig velkommen til en ny video. Det er så svett jeg er i hodbunnen. God damn. Jeg har forresten en rabattkode til dere her på Junkyard, sånn i tilfelle dere har lyst til å shoppe litt, og det er lenge siden jeg har gitt ut en kode, så vær så god, her har dere en kode. I dag så skal vi snakke litt om flauser. Ikke mine flauser, men deres flauser. Det er de vi liker best å lese opp, mine er kjedelige. Jeg har tatt en del skjermdump fra deres kommentarer, så jeg gleder meg til å dele det da, for å si det sånn. Her er den som skriver at det flauste som har skjedd med meg er at jeg har knust 9 telefoner. Og da jeg skjermdumpet denne her, så tenkte jeg, å herregud, ja det er flaut. Men, altså ikke flaut i den forstand at hvis du knuser en mobil, så er det flaut fordi at folk ser på at du knuser mobilen din. Men det er flaut i seg selv å være så klumset at man klarer å knuse 9 telefoner. Men jeg har gjort det selv, hvis ikke fler. Jeg kjøper jo en mobil i året. Det er jo helt forferdelig, men det er fordi at jeg knuser den her også. Den er knust. Har vi noen større rekorder der ute? Kommenter i kommentarfeltet om du har knust mer enn 9 telefoner. Når jeg tisset på meg på overnatting hos den beste guttevennen min i 7. Jeg vil jo si at det alltid kanskje er litt flaut å tisse på seg rundt folk. Men dette er jo din beste guttevenn, og jeg tenker at det er samme om det er en guttevenn eller en jentevenn. Så lenge dere bare er venner, så burde det ikke være noe å skjemmes over eller være flau over. Jeg kunne forstått om du hadde vært crushet ditt, eller om det hadde vært en gutt som du forhåpentligvis kanskje har litt lyst til å være kjæreste med, og en person man gjerne vil imponere. Men ja, hva sa han? Når du blir tatt i en løgn. Jeg skulle egentlig til å starte denne videoen med å si at jeg blir sjeldent flau for ting. Men jo flere av disse her jeg leste opp, inkludert denne når du blir tatt i en løgn, så kommer jeg på at jeg blir flau for ganske mye. Altså når du kommer med en påstand som du vet er usant, og du bare fortsetter å argumentere for at det er sant, selv om du vet at ikke det er det, og så blir du tatt i det fordi at det er noe som kan bevises eller whatever, det er dritkleint. Altså sånn faktafeil er jo greit nok, men hvis du ljuger om at du ikke har sett noen, eller du ljuger om at du ikke har vært hjemme, da sånn her, ja, jeg var ikke hjemme, men jeg så deg gjennom vinduet, du later, altså sånn, ja, ikke sant, da blir det noe annet da. Men ja, å bli tatt i en løgn er veldig flaut, så ja, hold dere til sannheten, det er det letteste. Flasha fosterfaren min i fylla, han skal hente meg på fest, og jeg ville ikke hjem, så jeg flasha. Hva slags metode er det? Jeg vil ikke være med hjem, har jeg sagt! Men hva sa han da? Altså, jeg hadde jo... Er det sånn du kan gå på Kiwi da? Jeg vil ikke betale! Jeg satt i bilen og ventet på mamma. Jeg hadde høy musikk, sang og danset. Jeg tror vi alle skjønner hvordan dette kommer til å gå. Så snur jeg meg, og da kan jeg se i sideruta at det er en jentegjeng som står og ser på. Ble så flau at jeg satte meg i fotrommet. Åja, fotrommet der du har føttene dine, at du satt deg nedi der, til de hadde syklet videre. Det der er så typisk meg, ikke at jeg sitter i bilen og synger og danser også, men det flaueste er når du skal et sted, ute og du går, og du har musikk på ørene, og så synger du fordi du er, ikke sant? Og så plutselig så snur du deg, og så ser du at det går noen bak deg. Fordi at når jeg har en tendens til å synge og danse og sånn, så går jeg litt sånn, og så går jeg kanskje ikke så fort da, så når jeg liksom har snudd meg og sett at ikke det er noen som er bak meg. Så når jeg har gått så sakte, så har de personene bare gått mye fortere, og så plutselig så er de bak meg, og det er pinlig, det er pinlig! Jeg blir ikke flau over det jeg gjør, er det en som skriver. Nei, jeg blir sjeldent flau jeg også, men det er jo, altså, ting... Hvis man ikke blir noe flau, da er man veldig i sin egen boble, hvis ingenting av det du gjør påvirker deg, holdt jeg på å se. Om du tryner, det er flaut å tryne, altså det er, du kjenner jo litt på den rødmen i fjeset hvis du tryner ut og folk ser deg. Det er en beskyttelsesmekanisme at vi mennesker blir flaue, alle blir litt flaue. La tingene mine i feil handlekurv på butikken, måtte ta alt ut igjen mens hun så på. Det der gjorde jeg for ikke så lenge siden, en av de siste butikkturene jeg tok, så la jeg ting, nei jeg holdt på at det, nei hvordan var det der? Jeg tok tak i handlekurven, og så sier personen som jeg var på butikken med bare sånn, det der er ikke vår, og jeg bare, så det var jo litt flaut da. Og så er det da hvis personen som eier handlekurven står og ser på at du tar tak i handlekurven hennes, da er det, opps! Falt ned trappen på skolen, alle i klassen så det plutselig.
pluss fler. Og det her er det jeg mener. Det å falle, det flaut. Fordi at man vet ikke helt hvordan man skal reagere. Veldig mange, inkludert meg selv, hvertfall som yngre, for at jeg på en måte skulle heve meg over det for å vise at jeg ikke ble flaut, så ble jeg bare liggende. Og jeg ble liggende lenge, jeg bare... Herregud, her er jeg! Bare for å vise at det ikke noe flaut å ligge her. Så ble jeg bare liggende, og det gjorde situasjonen bedre. Og jeg føler også at hvis jeg ser noen dette, så blir de bare liggende. Altså sånn, ikke hvis de alene, og du ikke kjenner personen, og personen detter utenfor Kiwi, da går du opp og hjelper personen hvis personen blir liggende nede. Da kan det jo være en hodeskade, ikke sant? Men sånn midt på skoleplassen, og du med vennene dine, så det på en måte noe annet. Men det gjorde jeg. Og jeg føler også at du, som jeg skulle til å si i sted, at hvis en annen person faller og blir liggende og ler, så tenker du sånn, Hun brydde seg ikke så mye. Det verste er når du liksom forter deg opp igjen, og så går du. Er da det blir flaut. Så et lite råd. Når jeg blir knallrød i ansiktet, alle stirrer på meg og sier at jeg sykt rød. Jeg har heldigvis aldri slitt med det. Altså, det mange som synes det flaut å bli rød i ansiktet. Jeg ble ikke det, men jeg hadde en venninne som ble det. Og jeg husker at jeg gjorde narr av henne for det. Og det jo noe, altså dette var på barneskolen, tidlig ungdomsskolen eller noe. Så det ikke noe jeg hadde gjort nå. Kanskje litt. Men altså det å mobbe noen for at de blir røde i ansiktet, det gjør det bare enda verre. Da går det i hvert fall ikke over. Da jeg lå med kjæresten, så kom lillebror inn for en til Apple-TV-en min. Det typisk. Det det, så jeg litt glad for at jeg har yngre søsken. Jeg har jo en fosterbror, og jeg tenker jo at han holder det massevis de få gangene jeg ser han i året. Så... Ja, lykke til. Var ute med noen kompiser og hadde veldig vondt i magen. Endte med at jeg bokstavlig talt dreite meg ut og måtte komme med den dummeste unnskyldningen. Pappa kom og hentet meg, og det var kleint som faen. Altså, det å... Jeg tror aldri at jeg har bæsjet på meg. Jeg har tisset på meg, men jeg tror ikke jeg har bæsjet på meg. Og så hadde du vondt i magen i tillegg, så det var jo sikkert diaré da, eller hva? Skulle nyse inn i meg, prompa i stedet. Og det der, og jeg har jo fortalt dere at jeg driver og dater en fyr. Apropos promp. Fordi jeg har ikke kommet til det stadiet hvor jeg er komfortabel med å prompe rundt han. Men jeg promper tydeligvis i søvnet. Så han sier jo det til meg dagen etterpå, så sier han sånn, ja, Dina lagde en sånn rar sånn sprakelyd i natt. Jeg bare, no! Så jeg vet ikke hva det men altså promping er jo noe av det mest naturlige som finnes i hele verden, ikke sant? Men allikevel så er det det mest pinlige også, det å prompe foran andre. Altså sånn foran Markus, det driter jeg, men sånn foran for eksempel nye roomen da, det er henne jeg ikke er komfortabel med enda. Og særlig sånn hvis det gjelder en person man liker, så vil man jo ikke liksom vise seg fra den ekleste side, men så kan jeg jo si sånn, å, nå må jeg bæsje, jeg må gå og bæsje. Det kan jeg si, og uten å liksom nøle engang, men å prompe i søvnet, det blir jo for flaut. Hvorfor fungerer vi sånn? Det så rart. Var på sånn utdanningsmesse. En fyr snakket dansk, skjønte ingenting, så bare gikk fra han. Og det her er det jævligste når du havner i en samtale med noen som har en vanskelig dialekt, eller noen som snakker dansk. Og så er det så jævlig når du gang på gang på gang på gang må si, hæ? Den her... tror jeg er min favoritt. I konfirmasjonen til en i familien var det folk jeg ikke visste hvem var. Alle tok ut hånda og hilste. Jeg står midt i gangen og venter på å sette meg ved bordet. Så kommer en mann. Jeg aner ikke hvem han var, men han stakk ut armen, og det så ut som han ville gi meg en klem. Jeg klemmer han uten å være uhøflig. Så blir han helt rar og sier... unnskyld meg, så viser det seg at han skulle forbi og hente brus, ikke å klemme meg. Det der er like flaut som sånn, når du går ut på gata, så ser du at en person vinker til deg, og så vinker du tilbake sånn. Åh, jeg ser ikke helt hvem det var, men jeg kjenner sikkert. Og så kommer det en person forbi deg og bare, så er det... Åh, Gud. Det flaut å ikke ha like mye allmennkunnskap som andre. Og den her kan jeg kjenne meg veldig igjen i, fordi at jeg var mye borte fra skolen som mindre, både hjemme og jeg ble tatt ut av klasserommet på BUP, og på, jeg skulle sjekke om jeg hadde dysleksi, og i 9. klasse og sånn, så fikk jeg fortalt at jeg hang tilbake i 4. klasse, når det kom til å forstå ting, og ta i meg informasjon, og skrive ned, og huske, og sånne der ting. Så det med den her allmennkunnskapen, kan jeg kjenne meg veldig igjen i, og det er veldig lett å føle seg dum, og vi har kjøpt et sånn kunnskapsspill, og jeg sitter der, og jeg føler meg dritdum, og jeg er 27 år gammel, og jeg kan ikke forskjell på sånn og sånn, og sånn, altså de enkleste ting da. Så jeg føler den der veldig, men det burde ikke være en flau greie. Men for å på en måte gjøre deg litt mer smartere da, på allmennkunnskap, last ned quiz-apper. Fordi det har jeg gjort, og jeg har lært utrolig mye av det. Jeg har en app som jeg kan tipse dere om, som heter Nye Quiz-kampen. Og ser sånn her ut. Og her sånn, så
trenger du egentlig lage deg noen bruker ingenting. Her det bare norske spørsmål og norske folk som du kan quizse mot. Der så får du jo om du har svart rett eller galt, og du får vite hva som rett svar og sånne der ting da. Og så det forskjellige kategorier og sånn. Og veldig enkel måte å lære på, og jeg har lært masse derfra, og føler at jeg kanskje kan henge litt mer med i samtalene folk har og sånt da. Men jeg vil bare si at jeg føler den, jeg vet hvordan det og det ikke noe gøy. Skjer akkurat nå, går bak en fra klassen under meg fordi vi skal kjøpe noe på butikken til skolen. Han sier ingenting, og det bare klein stemning. Der husker jeg veldig godt, når man skulle være to og to, det var to og to som var sånn ordneselever, så da var det sånn, ja, Nelly og Thor, gå ned for å hente melk. Ok. Og da gikk du ned, og så var det han nye da i klassen for eksempel, og så visste ikke helt hva du skal si, og så skal du samarbeide, og så kom man ikke helt overens, eller så har man kranglet tidligere, eller så er det noe sånn noe. Ja, jeg føler det flau greier. Prompet drithøyt på en bursdag. Dro hjem fordi du prompa. Da må det ha vært skikkelig, skikkelig, skikkelig flau. Tok kråkfot på en gammel mann på Rema 1000. Var et uheld selvfølgelig. Kråkfot, det sånn slå bein på noen? Altså at du spenner bein? Uff da, jeg håper du hjalp han opp. Fingret av dama gikk ned for å spise med familien hennes og så at det var størkna blod på hånda mi. Ja, jeg tenker sånn, uansett hva du gjør innenfor sex, så gå og vask hendene dine etterpå. Fordi at det, ja, hva om du ikke hadde hatt størkende blod, så hadde du hatt fittesaft på hendene dine. Gå og vask deg her før du går og spiser mat. Hva det her for noe? Hvor oppdragelsen? Oppdragelsen? Ja, lille gutten min, hvis du fingrer en jente med mensen, så må du huske å vaske det på hendene. Jeg skjønner jo det, men lærte du ikke å vaske hendene dine før du skulle spise mat? Det lærer man i barnehagen. Jeg var på overnatting, og jeg bæsjet på meg og puttet den i toalettmappa mi. Skulle sende dirty pic til typen. Han har samme navn som onkelen min. Sendte feil ved et uheld. Jo! Der var det familiebåndet ødelagt. Da jeg og kjæresten hadde sex, rett etter gikk vi i stua. Blir jeg bestemor nå, sa mamma. Flaut. Åh, altså foreldre! Men det vel bare hennes måte å si sånn, jeg hørte dere på, det ekkelt, kan dere dempe dere, jeg vil ikke høre datteren min ha sex. Jeg altså kunne sagt det på den måten, men ikke sånn, åh, får jeg barn og barn? Men jeg hadde liksom sagt det ja, for grunn av at det liksom sånn, for det kanskje lettere å si det på den måten enn, hei du, kjære vennen min, jeg hørte deg pulene, kan du være så snill å dempe deg? Da jeg tisset på meg på skulderen til kjæresten min, da ser jeg for meg at du sitter på skuldrene henne sånn opp og sånn, og så er det noe som så gøy at du bare tisser på deg. Så flaut! Tisser på noen gjennom genseren. Satt på do og dreit med døra åpen, så kom støttekontakten min inn med julegave. Dritt flaut. Jeg har sånne perioder, noen ganger så låser jeg døra selv om jeg er alene hjemme hvis jeg skal bo på do. Noen ganger så sitter jeg med døra vidt åpen, det kommer helt an på. Var på date med en grusom fyr, jeg måtte på do, turte ikke si ifra, tisset på meg på hjemmeveien. Det er jo i hvert fall enkelt å gå fra personen da, hvis du må på do i tillegg, da er det sånn noe enda en ting som drar deg vekk fra den jævla daten. Jeg sa til den jeg likte at jeg likte han, og det eneste han sa var hyggelig. Ouch. Glemme å ta av merkelapper på nye klær og gå rundt med den, og alle ser det. Det så jævlig flaut! Og så bare, åh, har du nytt skjerp? Og bare sånn, åh, ja, takk som så det. Det sånn, ja, merkelappen henger på. Åh, faen. Vennen min så kamerarullen min. Hun tror jeg straight, men så hun alle bildene av deg. Ja, men jeg, altså, bilder av meg i tillegg. Jeg setter veldig pris på det da. Men hva sa vennen din da? Ble jeg flau. Tok feil tvilling. Ja, altså det verste er jo hvis du var i forhold med henne, da er det jo krise å ta feil tvilling. Både av deg og av tvillingen. Jeg ble invitert med til Tusenfryd med crushet mitt en gang. Når vi kom dit spurte han om vi kunne ta berg- og dalbanen som gikk over trappa, og jeg sa ja. Når vi endelig kommer først i køen får jeg lov til å sitte helt foran. Vi begynner å kjøre, og det rister så mye hele tiden at innen bildet ble tatt kunne man se på bildet mitt aller første orgasmefjes. Han er nå min bestevenn og har dette som bakgrunn overalt, bildet på veggen og på nøkkelen. Takk for meg og mitt orgasmefjes. Ja, det er Tusenfryd har enda en ting de kan klasje på plakaten. De har orgasmegaranti. Det er jo helt fantastisk. Fittefis når jeg puler. Det synes jeg... Det verste er... Ikke bare en fis, men når du fiser så mye at du begynner å le, og du klarer ikke å stoppe, og du trekker deg, liksom han trekker seg ut, og så legger man seg på senga, så bare ler man, og så bare... Og han begynner å le, og du begynner å le, og det... Men sånn er det. Vakuum skjer, og... Ja. Man lever jo bare en gang, så hvorfor skal man bli flau? Det er vel ingenting som er flaut før du selv gjør det flaut. Men... Hvem er dere? Men, yes folkens, det var videoen. Jeg håper at dere likte den. Gjerne kommentere flause i kommentarfeltet om du tør å gjøre det. Den beste flausen fester jeg i innlegget, så det er bare å skrive på. Ikke noe ljuging. Husk å følge meg på sosiale medier, og så snakkes vi i neste video. Hei da!